I det samme tok den ene av smågutten og kastet soldaten rett i kakkelovnen. Han sa ikke engang hvorfor, så det var sikkert troll i snusdåsa som var skyld i det. Tinnsoldaten sto helt opplyst og følte en hete som var forferdelig. Men om det var av den virkelige illen eller av kjærlighet, det visste han ikke. Fargene var gått helt av ham. Om det var skjedd på reisen, eller det var av sorg, kunne ingen si. Han så på den lille danserinnen. Hun så på ham, og han følte at han smeltet. Men ennå sto han standhaftig på akselgevær. Da gikk en dør opp. Vinden tok tak i henne, og hun fløy som en sylfide rett inn i kakkelovnen til tinnsoldaten, blusset opp og var borte.